Kompakt-SUV-en EQA fra Mercedes EQ er en luksuriøs og allsidig bil som huker av for nærmest alle funksjoner du kan tenke deg. I tillegg har den hele 494 km rekkevidde, avhengig av hvilken effektlinje du velger. Bli med, så tar vi nærmere titt. Vi begynner helt bakerst med bagasjerommet, hvor vi selvfølgelig har en elektrisk bakluke. Her har vi et bagasjerom på 340 liter, som gir god plass til for eksempel barnevogn, hundebur eller alle disse koffertene. Så over til noe av det jeg synes er mest oppsiktsvekkende med denne bilen, og det er at den har et innfellbart hengefeste som kan trekke inn til 1800 kilo. Og det er en trekkvekt som er veldig imponerende for en bil av denne størrelsen. Tatt bilens størrelse i betraktning, er baksetene overraskende romslige og komfortable. Her får du fint plass til tre passasjerer. I tillegg har du to isofix-punkter, som er veldig praktisk for barnefamilier. Skulle du ha behov for det, kan du også laste inntil 75 kilo på taket. Så er det tid for å ta en nærmere titt på føremiljøet i EQA. Så fort du setter deg inn i EQA, merker du at dette er en moderne og luksuriøs bil, som man jo forventer av en Mercedes. Skinnrattet ligger godt i hendene, og det er tilgang til alle bilens funksjoner gjennom ulike knapper og touchflater. Dette kan du også styre enkelt via bilens touchskjerm, eller via berøringsflaten i midtkonsolen. Setene i EQA er svært gode å sitte i, og takket være en rekke justeringsmuligheter er det enkelt å finne en komfortabel og behagelig sittestilling. Med en rekkevidde på inntil 494 km, et tilhengerfeste som trekker opp til 1800 kilo, et romslig bagasjerom og lekkert design, er det liten tvil om at EQA er en bil som dekker de aller fleste behov. Tar du med at den i tillegg kan leveres med Mercedes avanserte 4MATIC 4-stykkesystem, er det svært lite utstøtte på denne bilen, og det til en veldig fornuftig pris. Bestill tilbud eller prøvekjøring på bos.no eller hos din nærmeste Bertelsen-forhandler.